Gode president. Regjeringens langsiktige mål er et bærekraftig velferdssamfunn og et trygt Norge. Dette budsjettet styrker velferden i kommunene og det sosiale sikkerhetsnettet for de som trenger det aller mest. Og dette er grunnet en solid økonomi og et næringsliv som tør å satse. Da får vi råd til gode velferdsordninger. Jeg må minne om at verdier må skapes før de kan brukes og deles. President, alle har rett til en god oppvekst. Barn som vokser opp i lavinntektsfamilier skal ha muligheten til frihet og til å skape sin fremtid. De skal få god omsorg, bo trygt og kunne etablere stabile vennskap i oppveksten. Men nye tall fra Statistisk sentralbyrå viser at barnefattigdom er økende, særlig i storbyer. Over 50% av barn som lever i lavinntektsfamilier er barn med foreldre som har innvandrerbakgrunn. Et av de viktigste tiltakene for at færre barn vokser opp i vedvarende lavinntektsfamilier er at foreldrene kommer i arbeid. Vi kan aldri komme utenom det. Flere fattige familier er en direkte konsekvens av økende innvandring fra land hvor mange ikke har formell utdanning når de kommer. Og blant flyktningene vet vi at det er kun 51% som har grunnskoleutdanning. Da må vi jo ikke bli overrasket over at det tar tid før flyktninger kommer i arbeid og at de har en anstrengt økonomisk situasjon. Brochmann-utvalget 2 beskriver det slik: økt økonomisk ulikhet er trolig en uunngåelig konsekvens av økt innvandring, ja selv med satsing på utdanning og arbeidsrettede tiltak. Det er derfor nødvendig å starte en ny strategi rundt integrering, og det gjør nettopp denne regjeringen, og jeg har store forventninger til at den skal virke slik at flere kommer i arbeid. Denne regjeringen har prioritert tiltak for barn fra familier med vedvarende lav inntekt. Vi har innført gratis kjernetid i barnehaver, og i min hjemkommune Drammen, med Høyre-ordfører, er det innført gratis skolefritidsordning med leksehjelp i noen bydeler med stort innslag av lavinntektsfamilier. Drammen var en av de første byer som innførte gratis kjernetid. Og det er jo slik at der Arbeiderpartiet alltid tenker mer penger, så tenker vi, kan vi bruke pengene smartere? Kan vi investere de lurere? Vi har nemlig også undertegnet fritidserklæringen. Dette er et samarbeid hvor man skal tilby en fritidsaktivitet til alle barn og unge uavhengig av foreldrenes sosiale og økonomiske situasjon. Det er et samarbeid med kommunene og frivilligheten.